Påskevigilien tror jeg vi med god grunn kan kalle alle messers mor. Men vi kan også kanskje kalle denne messen alle kristnes mor. For i denne messen så feirer vi det nye livet som Jesus vant for oss på korset med sin oppstandelse. Det livet som vi får del i gjennom dåpen. Vi møtes denne dagen utenfor kirken, utenfor døren, utgangsdøren, som tradisjonelt ligger i vest. Der hvor solen går ned, der hvor man kanskje skulle tro at det ikke var noe håp i det mørkeste mørket. Der møtes vi denne kvelden for å tenne en ild, for å velsigne et lys, og for å tenne en flamme. Og denne flammen, påskelyset, bæres så inn i en tom, bekmørk kirke. Og når menigheten litt snublende har kommet på plass i kirkebenkene, kun med ett lyspunkt som referanse, påskelyset, så løfter presten, eller diakonen, lyset opp og synger Lumen Christi. Folket svarer Deo gratias. Og det nye lyset, flammen fra det nye lyset, spres gradvis utover hele kirkerommet, som hjelper oss til å forstå og se bedre. Vi synger en påskelovsang til dette lyset. Som israelsfolket fulgte ildsøylen gjennom ørkenen på sin vandring fra fangenskap i Egypt til friheten i det lovede land, har vi fulgt flammen inn i kirken. Israels historie er vår historie. Fra syndens fangenskap til den nye friheten vi fordeler gjennom Kristus. Vi sitter i mørket kun med de lys som vi har i hendene våre, med flammen fra dette lyset, Kristus, for å prøve å se hans nærvær i de gamle testamentlige skriftene. Han som er Guds ord, som snakker til oss gjennom skriften. Han er der, vi skimter ham. Men så på et tidspunkt, så vekkes orgelet. Alt lyset i kirken tennes. Og vi synger Gloria in excelsis Deo. Ære være Gud i det høyeste. Tankene våre går til Betlehemsmarkene, hvor disse ordene først kunne høres når englene kommer for å forkynne det glade budskap om frelserens fødsel, at Gud har blitt menneske. Og gjennom han så forstår vi bedre meningen med livet, hvem Gud er, hvem vi er, hva vi er kalt til. Derfor kommer nå lyset. Vi hører en lesning til om vår vei inn i dette nye livet, nettopp dåpen. Og så går, hvis det er en bispemesse i hvert fall, og en diakon til stede, går diakonen frem til biskopen. Og vanligvis bøyer man hodet for å få velsignelsen, men denne natten sier han også Velsign meg, Herre. Jeg har en stor glede å forkynne folket. Kristus er oppstanden fra de døde. Og med det istemmes det store halleluja. Ordet som vi ikke har sagt hele fastetiden. Halleluja. Se graven åpne seg og lyset strømme ut. Vi hører evangeliet om denne store hendelsen i menneskehetens historie. Og vi feirer dåp. Vi velsigner dåpsvann. Og er det folk som skal døpes, døpes de nettopp denne natten. Vi har del i dette nye livet. Dette nye fellesskapet med Gud. Gjennom Jesu død og oppstandelse.
vi feirer etter det nettopp denne kommunionen, eukaristien, nattverden, hvor den oppstandende kommer til oss, sånn som han også kom til apostlene på påskemorgen, kom inn i det stengte rommet og sa: «Fred være med dere. Jeg er oppstanden. Jeg er med dere.» Og der, med nattverden i eukaristien, fornyer og bekrefter Jesus det løftet han ga oss: «Jeg er med dere alle dager.» Vi mottar kommunionen, fellesskapet, det nye fellesskapet som er skapt mellom Gud og mennesker. Og ved at vi alle mottar denne kommunionen, så erkjenner vi også at det har skjedd noe nytt i fellesskapet mellom mennesker. Ved at vi får være Guds barn, kan vi kalle hverandre brødre og søstre. Det lyset som tennes og stråler ut fra denne natten, hjelper oss til å forstå hele skaperverket i et nytt lys. Derfor feirer vi stort. Derfor feirer vi påske, for Kristus har stått opp fra de døde. Det glade budskap som forandrer verden, som forandrer våre liv for bestandig. God påske.